Før videoen for i dag starter, så ønsker jeg å meddele med dere at Gullsnutten 2017 har endelig begynt. Gullsnutten er en norsk prisutdeling for oss YouTuberne som skal sendes på NRK den 1. april. Det jeg ønsker at du skal gjøre er å gå inn på gullsnutten.no og stemme på din favoritt-youtuber. Selvfølgelig så ønsker jeg å bli nominert selv. Så hvis du ønsker å stemme på meg, så vil jeg si tusen hjertelig takk, og jeg blir i alle fall evig takknemlig hvis du ønsker å stemme på meg. Så da har jeg ikke mer å si enn tusen hjertelig takk på forhånd, og kos deg så riktig masse med dagens video. God dag alle sammen, og håper du har en fantastisk dag. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med Bedwars. Så er vi inne på Hub 1 på PvP Heroes, for i dag så skal jeg lære alle dere som ser på hvordan dere vinner hver eneste match ved hjelp av Skybase. Så da tar vi bare å kjøre i gang, hoppe inn i gamet og vise dere hvordan dere vinner hver eneste match. Og akkurat nå så er jeg inne i matchen. Vi er inne på mappet Fungus, og det her vi da skal ta og så lage den her svære Skybasen som vi da skal vinne hver eneste match med fremover. Skal vi se nå, det som er veldig viktig, det er å ha masse blocks. Det er nøkkelen. Nøkkelen er rett og slett å ha masse blocks. Vi må ha en pil og bue, vi må ha et helt greit, decent armor, og selvfølgelig, Jeg glemte nesten. Selvfølgelig, vi må ha daskepinn for å da klare alt det her. Vi trenger ikke så veldig mye armor egentlig, for vi skal da lage verdens beste sky base. Og da, som sagt, trenger vi masse blocks. Så det som er så kjekt, var jeg med på sånne lagkamerater som det her, at de allerede har begynt å lage en gang eller en vei rett opp til skybasen vår. Så det er jo kjempeflott da, hallo. Skal vi se her nå, nå skal vi ta og komme oss enda lenger opp. Og han lager rett frem da, ok, han skal på toppen da. Ok, de skal ikke, ok. Å, fy flotte, å, pass på, pil og bue. Å, ta han. Hopp og ta han. Jo, kom igjen og ta han nå. Kom igjen, ta han. Skal vi se, jeg skal lenger opp her. Nei, det skal jeg kanskje ikke. Ok, fy flotte, fy fjella. Å, fader Jakob i alle mine dager. Å, der lade den. Å, fytti katta, hvor den der hopper. Å, fy flate, nå kommer han. Han kommer. Å, fy flate. Spring ned. Han der kommer og skyter meg. Han der er love. Han der kommer til å skyte meg. Jeg kødde ikke, han der kommer til å skyte meg. Kom igjen da. Bring it on, brusjan. Kom igjen da. Hå. Og så slow-mo. Og så tar vi han i slow-mo. Når neste gang han skyter. Nei, ok, han bare... Oi da. Der står oi da, faktisk. Hva skal vi gjøre? Ikke hoppe ned. Nei, ikke gjør det. Ok, vet du, jeg synes ikke at det her fungerer å bruke det der, ja. Så vet du, hva skal vi da gjøre da? Vi skal ta og bygge oss rett opp her. Vi bygger oss skybisen som skal være rett opp hit. Og forhåpentligvis er det ingen som har bue her nå og skyter meg selvfølgelig ut. Nå har vi skybasen. Ok, vi skal da lage plattformen. Den skal da være så lang som den her. Den skal være tre ut på alle de vakre og flotte siden som er med. Den var fire, det beklager jeg for. Det var ikke meningen. Sånn, og så må vi bare ta og fylle inn alt det her. Og da har vi da selve plattformen her da. Dette er liksom årets safe zone, for å si det sånn. Noravind, hva gjør du der oppe? Egentlig så stiller du et ganske godt spørsmål, kompis, men jeg skal ta opp denne basen her nå. Men jeg må jo komme meg ned for å da... ha mer blocks. Ja, dere lurer sikkert på hva jeg gjør oppe her. Du Tussi, du lurer sikkert på hva jeg gjør oppe på toppen her. Men det er bare en fin plan for å ta ut dem. Jeg skulle egentlig ta et blå. Nei, men en grønn. Men jeg tulla. Jeg flipa. Jeg skal ta ut gul. Det er gul base som jeg skal ta ut. Nei, 5, 4, 3, 2, 1, og der. Hightower blocks.
Jeg har seg sikker med bloks, da må jeg komme meg tilbake. Da må jeg springe hele veien, helt tilbake til min vakre, fantastiske sesong. Men det her, folkens, det her er den fantastiske måtene på hvordan dere... Åh! Er det Tussi? Er det Tussi? Nei, det er fritek som kommer opp nå. Halla, kompis! Halla! Skal vi se, jeg skal bare ned en tur, jeg skal bare ta seg inn noen bloks, så kommer jeg opp igjen, ok? Jeg skal bare, ja, nei, kom siden her. Nei, jeg skal bare gå ned og hente meg denne bloks. Bare slapp av, jeg skal bare hente meg denne bloks, det går fint. Basen. Ja, men vet du, kompis, nå har jeg så masse bloks, jeg har så masse. Jeg kan seriøst ikke, nei, jeg kan ikke. Åh, migrene, åh nei. Det går ikke. Åh, herregud. For den som ikke forstår det, så bare kødde jeg med alt det der sikkert femine greiene der. Jeg beklager, kompis. Men, nei, jeg skal klare å ta ut, nei, sør nå, ok. Jeg skal klare å ta ut, mandre, er du gul? Du er rød, ok, ja da, halla kompis, halla. Kom igjen nå, vi skal ta ut gul, kom igjen nå, gul skal ikke få lov til å overleve det her. Det er vi som skal vinne. Jeg må si at vi er virkelig på god vei på å klare å ta dem ut nå, altså. Nå har vi lute opp nesten 3 stacks på å komme oss bortover hit. Her, vet du. Her kommer vi, ok, nå er det bare gul sin fantastiske, vakre og fine seng som er igjen. Skal vi se da, hva skal planen vår være, kompis? Hva skal planen vår være? Hvor mange seng har vi? Nei! Hallo! Nå tok du ut senga. Ok, men da i hvert fall, da er vi over her. Da må vi på en måte komme oss ned på andre enn vi, på en eller annen måte. Ja, det var jo selvfølgelig det da. Å komme oss ned herifra. Du har mest spinnevev, super. Hvor mange har jeg nå egentlig? Jeg har 7 stykker. Og der kommer en rød, en rød kommer. Ok, kjempebra, da kommer en, oi. Opp. Det er gul. Åh, den terroriserer oss. Nei, vet du, vi må ta reserveplanen. Reserveplan, kompis. Vi må lage sånne her. Der. Vi må lage vegger. Dette er sånne super vegger som alle sammen kan lage. Veldig enkelt. Veldig greit. Sånn. Sånn. Der. Da får vi opp. Der, vet du. Og så lager vi bare over her. Der ja, nå. Og så må vi ha en inngang. Her er døra. Inngang igjen. Sånn, supert. Da har vi huset vårt her. Nice slott, Fredrik. Det her må jo seriøst være verdens beste lagkammerater. De digger jo slottet mitt. Jeg visste ikke at jeg laget slott i gang heller, men de digger det. Så fett. Nydelig. Så bra. Sånn. Der. Ja, vi må... Jeg må komme opp på denne måten. Jeg må gjøre det sånn her. Vi lager igjen. Det er nærme. Fy flate. Jeg var det på at Kong Harald ville hatt det her shotet her. Jeg har vært det, kompis, det var det jeg var på. Fy flate, det her er klasse, ass. Altså, se på det her, da. Se på det shotet her, da. Fy flate, hvor nice. Se det shotet her, da. Det er dritstilig. Hallo, liksom. Hallo i luke igjen. Nå er det ingen som klarer å ta oss. Ingen i det hele tatt. Jeg tror Nora min igjen. Ja, mann. Yes, brusjaaam. vet du, det er så mye artigere heller å gå rundt og tulle litt rønne sånn som det her enn å gjøre allting seriøst hele tiden. Det er utrolig godt å faktisk tulle litt rønne med dere her. Det er så mye artigere enn å spille seriøst hele tiden. Nå er planen min for å hoppe ned der. Tror du vi klarer å hoppe ned i vannet? Han hopper ned! Han hopper ned! Han er overredd! Ja! Der da! Ja da, ok, da folkens, da er vi, ja vi klarte det, ja da. Men nei, slottet mitt, slottet mitt, det var jo så fint, det var så nydelig. Nei, hallo. Han tar slottet vårt. Han våger ikke. Kompis. Ikke våg å ta slottet vårt. Nei, åh. Han kom. Åh, vi tok igjen. Nei.
Vi mistet lagkameraten vår. Å, herregud, min fantastiske, herlige siken. Å, min hellige gud, altså, fy flate. Nå, jeg heter kjære mor igjen. Opp, det er shotet, vi må opp til shotet. Vi må opp. Vi må opp til shotet. Kom igjen, vi må opp, kompis. Nå har vi ingen tid å miste. Vi må komme oss opp. Killed. Åh, fy flate, det er bare meg, alle. Åh, nei. Det er bare 200 grann. Nei, åh, forlåt jeg. Åh, herregud, hvordan skal det her gå? Nei. Hvordan skal det her gå? Han kommer til å klare å ta meg ut. Det her går ikke. Vi må ha en reserveplan, vi må ha noe. Han kommer så fort da. Åh, fy flate. Jeg bare kjenner pilene deres. Kom langt og fort. Der da. Ok, folkens, hva er planen nå? Han kommer til å komme opp. Han prøver vennepille. Ok. Vi må hoppe og ta han ut. Her skjer han. Nope. Hallo, det går ikke an. Det er ikke lov, eller? Så dere hvor teit det der var? Jeg skulle liksom prøve å være sånn skikkelig Skybase Pro-person her og ta den ut. Men her va, det fungert rett og slett ikke. Men i alle fall, det var kjempeartig å spille Bed Wars i dag. Det er veldig artig å tulle litt rand ned og ikke ta absolutt alt sammen så seriøst når jeg spiller Bed Wars. I alle fall? Ja. I alle fall. I alle fall, hvis du likte videoen, så ta gjerne og legge igjen en stor tommel opp. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i alle fall i morgen med en ny video. Ok, ha bra.